cloud and wake up. Snake, be careful. There are claymore mines around there. Use a mine detector. Oi, se der. Oi, se der, ja. Nå skyter han oss. Chris, så nærmere å skyte han. Det var jo sånn den veien, da. Du. Det kommer han. Helt lite kulere. Det er bare å stå her og vente. De kommer seg ikke opp stigen her. Stå litt lenger unna. De kan kaste opp en satchel. Nice. Snake, are you okay? Snake? Snake? What the? Easy. Du har bare 9 kuler nå, altså. Moving here. Å, nå. Nei da, ikke sant? Prøver du den? Det hjelper ikke. Jeg kan ha pika i vann. Pika på. Det ble en alt efter 10.